logiske utsagn. Logikk, det er læren om lovene og reglene som gjør tenking, resonering og argumentering gyldig. Logiske utsagn, de er enten sanne eller falske, så la oss se litt nærmere på det. Å definere logiske utsagn. Et logisk utsagn er en deklarativ setning som gir en påstand som enten er sann eller falsk. Men hva er en deklarativ setning? Jo, det er en setning som bare annonserer noe til en lytter eller en gruppe av tilhørere. Eksempler på logiske utsagn. Jorda er flat. Det finnes et menneske som er høyere enn 2 meter. Alle primtall er oddetall. Tallet 9 er ikke primtall. Så alle disse logiske utsagnene her kan enten være sann eller falsk. Definisjon av et simpelt utsagn. Det er et utsagn som ikke består av andre utsagn. Og da et sammensatt utsagn er et utsagn som ikke er simpelt. Og da forstår vi det at et sammensatt utsagn består av to eller flere utsagn. Så la oss se på eksempler på logiske utsagn. Alle primtall er oddetall. Tallet 9 er ikke primtall. 2 er mindre enn 5. 2 er mindre enn 5 og 5 er mindre enn 10. 2 er mindre enn 5 eller 5 er mindre enn 10. Hvis 2 er mindre enn 5 og 5 er mindre enn 10, så er 2 mindre enn 10. Alle disse her er matematiske utsagn. Og de tre første er simple utsagn, for det består bare av ett utsagn. Mens de tre siste er sammensatte utsagn, som består av flere og som er connecta med de røde skriftene. Så la oss se på eksempler som ikke er logiske utsagn. Lukk vinduet er ikke et logisk utsagn, det er derimot en kommando. Donald Trump gjør en god jobb som president. Det er heller ikke et utsagn, for det er en meningsytring. Konklusjon. Logikk trengs for å tenke rasjonelt. Logikk er bra for å ha en ryddig tankegang. Logiske utsagn, det er med enten sann eller falsk. Og en deklarativ setning, det er altså noe som, en setning som annonserer noe til en lytter. Vi har simple utsagn, og vi har sammensatte utsagn.